Hei, velkommen til Egelo Tryllebutikk. Denne er tegningen eske. En eske og to tegninger. Helt vanlige tegninger. Fire og fem er ni. Tre og en er fire. Tre og to er fem. Og seks og fire er ti. Alle kan prøve. Ingen kan gjøre. Lær på ett minutt på Egelo Tryllebutikk.